Hei, hei. Hei du, tilbake på gamle trakter. Ja, tilbake på den. Ja, inne der du skjøt dine første skudd. Det stemmer det. Ja. Det noen år siden. Du skjøt den var jo i andre etasje her. Jeg vet ikke om det ballen lenger, egentlig, ja. Det var jo som fikk deg til å ramle bortom her da, når du egentlig drev noe helt annet, sier historien. Nei, først så gikk jeg liksom poenglangeren rett bort i dag, rett over veien. Da var det liksom en løype ja, bort, og så opp og rundt ved gamle krakken. Og så var vel det avlyst da, på grunn av lite snø. Så da var vi en gjeng som ble spurt om vi ville prøve å skyte. Det var jo bare 100 meter å gå. Så her var det en liten skytebane. Jeg har ikke peiling på hvordan det ser ut der nå. Nei, jeg tipper nok jeg har en 8, ja, 9 kanskje. At jeg prøvde første gang jeg var cirka 9. Og så endte vi jo fort på SEM da. Ja. Og sånn er det ofte her i Re, at det er liksom, det er ikke mange eliteklubber i Re, men det er mye rekruttering, og det er mange, mange kimer sådd som kan bli til noe stort. Ja. Og i mine øyne så har jeg alltid vært rente, så det er jeg fortsatt. Så selv om jeg har skutt for SEM, så er det rett og slett bare fordi de har anlegget til å kunne legge litt mer i det, og særlig når jeg var mindre da. For når det kommer til skyting, så vi sier ofte lille re, men da er vi veldig små. Når det kommer til skyting, da er jeg ikke svære miljøet. Nei, da er vi ikke så store. Så da må man litt ut av bygda for å trene, i hvert fall. Den her husker jeg ble satt opp, det er også ganske mange år siden. Da bodde jeg bare rett nede i bare å krysse over jordet. Nei, akkurat da var det vel... Det var vel det der at jeg så at jeg fikk det til ganske greit, da. Klarte å høre på de beskjedene jeg fikk, og bruke de tipsene jeg fikk til noe nyttig, og da så jeg jo at poengene kom fort. Altså, når man har konkurranseinstinktet, så er det ikke så mye som skal til for å fenge. Så lenge du ser kjapp forbedring, så fyrer det noe inni deg, liksom. Så tror du ikke det var mye av utgangspunktet, at jeg så at det her var noe som jeg kunne mestre og fikk til, og den mestringsfølelsen er jo noe av det beste som finnes når du er konkurransemenneske. Ja, OL har alltid vært en sånn der, ja, fascinasjon da, for sånne arrangement. Du ser det er store utøvere, og det er noe av det største du kan være med på, og arrangementet i seg selv er jo gigantisk, så det er litt rart å tenke at ja, nå er det under 2 uker til avreise, liksom. Det er litt merkelig. Ja, fra en skytebane i på krakken til Tokyo. Ja, det er passet avstand. Ja.